I Beisfjord utenfor Narvik klargjøres delene til en ny mast som skal reises på 420 kV-ledninger som bygges mellom Ofoten og Balsfjord. Hver enkelt mast består av opp mot 650 deler og over 7000 skruer og mutterer. Alt settes sammen for hånd, først på bakken, deretter flys delene inn til mastefundamentet, hvor de monteres sammen bit for bit. I tillegg gjøres det et helt nytt HMS-tiltak på dette prosjektet. Statnett har nemlig bestemt seg for å montere fallsikringsskinner på hele strekninga. Vi skal bygge over hele landet, og vårt arbeid er forbundet med en viss risiko. Det er mye arbeid i høyden, og da setter vi sikkerhet først. Det har første prioritet. Og da som et ekstra tiltak for å hindre fallulykker, så velger vi da å installere fallsikringsskinner på alle de 450 mastene på prosjektet Ofoten-Balsfjord. Fallsikringsskinnene kan monteres først etter at masta er reist. Tiltaket medfører en ekstra kostnad for Statnett, både i innkjøp og montering, men når det er gjort, vil det gjøre framtidig klatring i mastene langt sikrere enn i dag. Det er mye klatring opp og ned i masten av de som skal installere isolatorer og ledning i masten. Og ved bruk av fallsikringsskinner så går det raskt. Det er et enkelt verktøy for dem å bruke, og de er sikret under opp- og nedklatring. Fordelen med fallsikringen er at man slipper de tradisjonelle klatreselene, hvor man henger i et krokfeste som må flyttes manuelt mens man klatrer. I stedet kobler man seg på en glidende skinne som følger klatreren hele veien. Det vil jo lette vårt arbeid veldig mye og gjøre det mye sikrere for oss som klatrer opp og ned. Og i tillegg så vil det også gjøre arbeidet for drifta som skal ta over det her når vi er ferdige. Og klatre opp og ned masten inn her i kanskje 50-100 år fremover. Være et kjempehjelpemiddel. Prosjektet Ofoten-Balsfjord er det første hvor Statnett tar i bruk fallsikringsskinner. Erfaringene derfra vil gi grunnlag for å vurdere om man skal gjøre det samme på andre strekninger.